kabin. Vi sjekker kartet igjen. Svart sau. Der er målet. Den ligger igjen i flymotoren. Som brukte å skyte litt her. Kjemperaskt. Vente. Hauger har vært her. Ja. Stjernemotor. Hva er den? En av fremre delen på motoren. Propellen var her. Her sånn. På begge sider. Snurrer den? Ja, rustet fast. Og lenge siden. Så det står 4-6. Eksosrør. Hvordan vet du hva alt er da? Vingebjelker, det er jo lett å se. Så det står 1351. Hvor står det? Der. Det er kanskje asbest dette materialet der. Det er noen svineri. Så har de kuleledd der, ja. Ok.
Nei.